You can do it, nothing do it. Children do it every day. Yeah. Don't conceal it if you feel it. You're about to live some of the good money. Every day. De kaller meg for Gandalf, spitt og gospel, andaktig mandal. Brusbanner på noe gammel, ser ut som en panda på mandag, alltid på en standard. Ciao, oh, de viber lambda, føler bølgene og bryter ned stranda. Har ikke tid til å følge strømmen, har bare tid til å følge drømmen. Risikerer liv som jeg var på rømmen, gjennom anonyme ting. Ruller terningen rett på en syverting, kaospilot, svett på en flyverting. Men jeg lyser opp som rivingen. Livet er for kort til å selge ut, men vi selger ut fra Shanghai til grønne hus. Putter livet mitt på det, underseller aldri, vi skyder eller over. Jeg tenker langt, men jeg lever på kort sikt. Mimre tilbake, men det er bedre i nåtid. Kanskje krass, men jeg mener det er godt gitt. Bare lev som du vil, man, det er ingen oppskrift. Jeg tenker langt, men jeg lever på kort sikt. Mimre tilbake, men det er bedre i nåtid. Kanskje krass, men jeg mener det er godt gitt. Bare lev som du vil, man, det er ingen oppskrift. Bare navnet gir en pekepinn, seriøs som få, bare krydder med et leken sinn. Marco Polo-stil, fotavtrykket i Beijing, Australia, Oslo, hele verden er min lekegrind. Det gamle skolen er fortsatt rett på sak, sin fortsatt boom bap, shit den funker fett som faen. Grå i håret, men vekst aldri opp som Peter Pan. 15 år har gått, da plutselig blir den veteran. Det er lett for karen, trenger ikke noe bok som man lever etter. Livsfilosofere på scenen etter. Statisten skjønner hva som foregår bak scenen. Tepper livet maraton, anbefaler å fordele krem. Efter. Når det er storm i mitt farvann, stolthet for faget, selv litt sjæla for salgsal. Hold meg for nesa, lukter kvalmende avfall. Jeg holder alle slanger på en armlengdes avstand. Jeg tenker langt, men jeg lever på kort sikt. Mimre tilbake, men det er bedre i nåtid. Kanskje krass, men jeg mener det er godt gitt. Bare lev som du vil, man, det er ingen oppskrift. Jeg tenker langt, men jeg lever på kort sikt. Mimre tilbake, men det er bedre i nåtid. Kanskje krass, men jeg mener det er godt gitt. Bare lev som du vil, man, det er ingen oppskrift.